Hei, mitt navn Bjørg Norud. Jeg har bodd i Drammen siden 62. Kom til Fjell på begynnelsen av 70-tallet. Og der var det en ivrig gjeng som drev og skulle bygge kirke. Men det var langt frem. Kirkeringene var første skritt. Nå har jeg snakket med Ivar om dette som skjedde i den perioden. Det har vært en utrolig reise for meg å mimre tilbake. Bjørg Norud var en av de som tidlig var med på arbeidet for å få til en kirke på Fjell. Hun ble gift med Ove Norud etter at hun kom til Drammen som sykepleierstudent. Gifta seg og flyttet opp til Fjell, og svigerfaren, Olav Norud, han var den første lederen for aksjonskomiteen for å få til kirke. Derfor så var det veldig naturlig å invitere Bjørg til å være med på åpningsfesten for jubileumsfeiringen i Fjell kirke, som ble holdt den 15. februar da i 2024. Da klippte Bjørg over en rød snor sammen med Åse Harket, for på den måten å markere at vi nå er i gang med å feire 40-årsjubileet for Fjell kirke. Da gjorde vi samtidig en avtale om å møtes, slik at jeg kunne få en samtale med Bjørg før hun dro sørover igjen, der hun nå bor mesteparten av tida. Da er jeg veldig glad for å kunne komme hit og få besøke deg, Bjørg Norud, som var her i anledning av at vi startet jubileumsåret for Fjell kirke. Hva tenkte du når du fikk den forespørselen? Jeg tenkte at da er jeg ikke glemt, selv om jeg har vært borte lenge. Det var en veldig hyggelig melding fra Per Roar. Og så tenkte jeg, ja, jeg bestiller billett til Drammen og reiser. Ja, for du har vært involvert her, så vidt jeg skjønner, så må du være den som nå, kanskje, blant noen få, har vært involvert fra sidelinja, mer eller mindre direkte, i 50 år. Ja, jeg kom hit i begynnelsen av 70-tallet, så da kan en jo bare begynne å regne. Ja, og du heter Bjørg Norud, og når vi nå ser på papirene fra starten av, så er det Norud-navn som figurerer. Olav Norud, han var den første, eller han formann i den komiteen som begynte å jobbe for å få en kirke på Fjell. Ja, han var en kar som så fremover, og han tenkte at her kan jeg gjøre en god jobb. Og det tror jeg han gjorde. Så han var sammen med noen andre. Det var jo en slags aksjon for hele. Altså, kan ikke du si litt om når dere flyttet til Fjell, og hva slags sted var det da? Ja, vi flyttet til Fjell, og det var egentlig svigerfar som hadde en stor tomt. Og så tenkte han, jeg kan ikke sitte på den store tomta, jeg må dele den med noen. Han var en delmann. Så vi fikk halvparten av tomta og bygde sammen med de. Og dette er den samme Olav som vi nå snakket om. Ja. Olav Norud, din svigerfar. Min svigerfar, ja. Han var ofte engasjert i aksjoner innen det kristne. Ja, han likte å være en leder. Han var en likende kar. Jeg tror han hadde en sånn veldig god sosial antenne. Og ville ha fremdrift, han ville ha resultater. For situasjonen var jo da sånn, hvis du tenker på kirkelandskapet, så var området Fjell var en del av Strømsø prestedel. Riktig. Så menighetsrådet for Strømsø hadde ansvaret for det området, og folk som bodde da i det området, og som begynte å flytte opp dit, de var en del av Strømsø prestedel. Ja, og det ble jo veldig mange mennesker på Fjell etter hvert. Og jeg husker de første årene vi bodde her, så hadde vi søndagsskole. Og da var det altså på Speiderhuset nede i Austerveien. Der var det stappfullt av barn. Ja. Og vi kunne ikke reklamere for søndagsskolen. Jeg tror det var 125 på det meste. Ja. Og det var jo en strålende tid. Og der hadde vi etter hvert gudstjenester nede på skolen.
Og der måtte vi møte opp og rigge opp og rydde etter oss. Men det styrket samholdet veldig, for der var jo mange innflyttere som trang å finne et miljø. Så det var en veldig riktig... Beskriv området slik som du opplevde det, for dere flyttet jo da et område hvor det var store tomter og eneboliger. Ja. Men det var jo også en stor utbygging som skjedde på grunn av at hele Brakerøy-området ble sanert, og brua ble bygd og sånn at det var blokkbebyggelse. Hvor langt var den kommet da på det tidspunktet? Husker du noe om det? Den var nede på fjell, så var blokkene bebodd. Ja. Og de var bebodd av unge familier som sendte barna på søndagsskolen. Ja. Og det var man bodde. Det var veldig lite område som man kunne, kulturområde, hvis man kan kalle det det. Så vi var vel de første på en måte som tenkte på her må vi ha noe som vi kan samles i. Ja. Og da det noe jeg har tenkt på, det alle var enige om at det skulle bygges kirke. Så hadde vi en prost i Drammen som heter Gjesdal. Han sa, og det fint at det har blitt en kirke, men jeg hadde drømt om en katedral, men nå har det blitt en kaffedral. Jaha, han syntes det var litt for lite høytidelig på noe? Ja, jeg tenker nok det. Ja. Men han var absolutt med i arbeidet og var positiv til det. Ja. Når jeg ser på, vi ga jo ut en bok i forbindelse med 30-årsjubileet, og der skriver jo tidligere kapellan og sogneprest Terje Ellingsen en slags historisk gjennomgang, og han sier jo at ideen om å få en kirke på fjell ble jo sådd enda i god tid før du kom inn i bildet, altså på slutten av 60-tallet, og at det var noen aktivister da som begynte med det de kalte kirkeringer. Var du engasjert i det? Ja, det var veldig mange som var engasjert i det. Det var, nå vet ikke jeg hvor mange, men det var liksom en kirkering i hver grend, på en måte. Jeg tror det må ha vært 5 i hvert fall. Ja, det tror jeg sikkert det kunne være. Så jeg vet Bodil Johansen har jo fortalt en del om det, og at hun var i en av disse ringene da, som var på Galterud-området. Og det betydde jo veldig mye for at vi ble kjent. Det sosiale livet var det var fint for det. Ja. Beskriv en sånn kirkering. Hvordan funket det? De kirkeringene var jo i hjemmene. Og jeg kan ikke akkurat huske, vi hadde vel datoer som det var bestemt at da skulle det være kirkering. Så jeg kan ikke huske at vi akkurat gikk rundt og sa nå må dere komme til kirkering, for folk kom. Ja. Og vi kunne være en 15, i hvert fall 15 stykker, kanskje flere. Så var det da om å gjøre å lage noe godt til kaffen, for det hadde vi alltid. Og så hadde vi sang litt sammen, det gjorde vi. Det var en som ledet der vi var, ledet Vertskapet, ja. Men det var mennesker som hadde tema, det var evangeliske møter, mye forskjellig. Så det var rett og slett en slags husmøter? Ja, det var kristelige på en måte husmøter? Kristelige husmøter, absolutt, det var det. Og folk møtte opp, de som var interessert. Det var et annet klima på det kristne området i Norge den gangen enn det nå, tenker jeg. Beskriv det. Hva tenker du på da? Altså, det at man ikke gikk på søndagsskolen, det var helt uttenkt. Det var bare kanskje 1 eller 2 familier som ikke gjorde det. Sendte barna. Man møtte opp når det var noe i kirken som var spesielt. Det var... Ja, det er vel det jeg kan si om det, tror jeg. Så når dere da hadde disse husmøtene, laget noen god kake, leste innenfor Bibelen, snakket om kristelige temaer, og så var det jo
pengene det var snakk om, for det ble jo ført protokoller, det har jeg jo sett. Ja, det var jo det viktigste, for vi så kirken der i det fjerne, og da hadde vi ansvar for å samle inn til inventar i kirken. Ja. Og det var jo snakk om at kan vi ikke kjøpe hver vår stol? Det var et tema en gang. Men vi ga med glede, for vi visste at en kirke, det ville vi ha. Ja. Det ville vi ha, ja. Og så kan jeg kan ikke unnlate å komme inn på det at det var jo diskusjon om det. Altså du sier at alle ville ha en kirke, og det er vel ja, det var mange, men det var jo ikke en sånn helt udelt opinion, for det var jo politisk debatt om i hvert fall prioritering. Altså når kirka skulle komme i forhold til et samfunnshus eller andre på en måte sosiale funksjoner da, i det store området som du sier, altså var bebygd av blokker og med mye folk, men kanskje ikke i så stor grad et tjenestetilbud som en skulle ønske seg, og at noen vil si at ja, men kirke er fint det, altså vi er ikke mot kirke, men kanskje vi skulle ha et kommunesenter eller ja, sånne ting. Husker du noe fra det? Hvordan dette funket? Ja, jeg husker det. Jeg fulgte jo med på sidelinja, men det var helt tydelig at prioriteringen som du nevner, den var viktig for politikerne. De skulle svare for hele kommunen med hva de prioriterte. Og jeg tror at det at kirken fikk den utformingen som den har fått, som en åpen kirke, som kunne brukes til mer enn gudstjenester, det var nok viktig, tror jeg. Og så var det jo et politisk skifte i Drammen akkurat i de tider. Det skulle være valg, og jeg vet at det var veldig om å gjøre å få alt klart innen en viss dato. Så da dro rett og slett de som hadde ansvar for underskriftene ned på stasjonen for å møte en som de hadde avtalt med, som kom med toget, for å få den siste underskriften. Og da var det liksom, nå er det klart. Og da var det et vedtak om at kirke skulle bygges for å få kommunens delaktighet, altså økonomisk bidrag og så videre. Jeg forstod, akkurat så mye var ikke jeg inne i saken, men jeg forstod at det var, jeg husker ikke hvem det var som skrev under der da, men det var veldig viktig, for det var ikke en person som var her så ofte. Nei, og det som er interessant er jo personene, og jeg synes kanskje vi skal komme litt mer inn på det fra den første kirkeringen ble startet, altså at det på en måte husmøte, husgruppe ble startet, det tror jeg også en prest var involvert i på slutten av 60-tallet, faktisk så tidlig som det, fordi at når den komiteen ble satt ned, og det gikk ut et brev, da jeg da lest, og skal kanskje sitere her også, fra menighetsrådet i Strømsø, så utfordrer de og oppnevner din svigerfar som leder, og Olav Harket som nestleder, i den arbeidsgruppa som skulle arbeide fram en kirke på Fjell. Og dette var altså i desember 71. Ja, det er interessant å høre. Du vet, det er sånn som man ikke går og husker. Men nå har jeg hatt det privilegiet å kunne gå i safen og åpne opp disse protokollene og se på det, og ser jo at da, det var jo et veldig kløktig og interessant arbeid, altså et strategisk fornuftig arbeid som ble lagt opp, med en veldig tydelig organisasjonsplan, med forskjellige ansvarsgrupper, som gikk på PR, det gikk på innsamling, det gikk på planlegging av bygget, altså sånne ting, med forskjellige hovedansvarlige for det, og så etablerte de etter hvert medarbeidere på de forskjellige tingene. Og da, din svigerfar Olav Norud, han tok da på seg den jobben, begynte å jobbe da i januar i 72, og holdt på frem til 75, da han i et brev som jeg akkurat viste deg, sier at nå, dette har vært en velsignelse, det har vært fint, han er takknemlig for jobben, men nå blir det for mye, så nå må han si det fra seg. Og jeg kan ikke unnlate å peke på en god nestformann, som han sier, som er Olav Harket. Fortell litt om svigerfaren din. Svigerfaren min var en glad mann.
Han var Han hadde veldig gode sosiale antenner og jeg tror ikke han hadde noen uvenner. Han var en jovial mann. Og i familien så var han den bestefaren som fortalte om reven, og han kunne være en festdeltaker som godt kunne by på seg selv og være litt humoristisk der. Men han hadde en lederegenskap, tror jeg, hvor han hadde lett for å få folk til å dra med seg. Ja, ja. Så det sånn jeg tenker. Hva hans personlige historie? Hvor kommer han fra? Han kommer fra Bø i Telemark. Ja. Og der var han sønn til noen som drev landhandel, tror jeg. Ja. Og så gikk han på Sagavoll. Ja. Og der traff han sin kone, Beate. Og de var et forbilde for oss, både som foreldre og i ekteskapet. Og han hadde jobbet i Televerket, kan det stemme? Han jobbet i Televerket, ja. Han var, nå må ikke jeg si noe feil, men han var en avdelingssjef der, tror jeg, så han var vant til å lede. Ja. Ja. Så, og det betyr at han var engasjert da i kristent arbeid, eller kirkelig arbeid. Absolutt, absolutt. Og at det var motivasjon. Det er jo tydelig at dette er ikke først og fremst en sånn samfunnstjeneste. Det er et veldig kirkelig og et kristelig engasjement som ligger bak. Og når du snakker om disse kirkeringene, så har jeg først tenkt på at det er jo innsamlingsaksjoner, ikke sant? Det er å være flink nok til å samle inn mye penger. Men det du egentlig beskriver er jo det er altså kristelige husmøter, nesten sånn Hans Nilsen Hauge-aktige, ikke sant? At lekfolket kommer sammen og leser fra Bibelen og snakker. Absolutt, og så hadde de en stil som godt kunne spises av mange forskjellige typer mennesker. Ja. Så det var fint. Det var... Og hva er en stil som kan spises av mange forskjellige mennesker? At man har forskjellige temaer, at man også setter Bibelen i fokus, men at man kan ha en temaer for eksempel om rusmiddelomsorg, forskjellige temaer. Så det betyr at dere inviterte også inn folk til disse møtene som kunne snakke om sånne temaer, eller var det egne folk, dere som deltok som inviterte? Nei, vi inviterte alltid andre utenfra. Og jeg husker spesielt en gang så hadde Gjesdal, han var ofte på kirkeringene, og han var ferdig med sitt foredrag, og vi skulle liksom drikke kaffe etterpå, for det gjorde vi til slutt. Og så satte han seg godt bakover i stolen, og så dro han opp pipa si, og så stappet han den, og så tok han seg en god røyk. Så sånn var det den gangen. Ja, vi snakket akkurat om det, hvor stor, veldig endring. Ja, veldig. Husker på han Vik i TV, ikke sant? Heradstveit og Vik og disse debattprogrammene. Det lå jo tjukt av sigarettrøyk i studio. Jeg tenkte i mitt sinn at det går jo aldri å forby røyk, men det har jo gått det. Ja, nei, det er imponerende. Nei, men ok, dette er interessant, fordi like viktig som økonomien her, så måtte jo liksom den, som du sier, det sosiale som skjedde mellom folk, altså samholdet som ble skapt i de 5 kirkeringene, i et sånt relativt lite område, skapte jo en tilhørighet og en motivasjon og et ønske om å bidra som en ikke bare får med å sette en annonse i avisa, liksom. Nei. Det var bygget veldig på at vi ble kjent, og vi ble veldig motivert for det at vi ble stadig matet med nytt fra kirkekomiteen. Ja. Og det husker jeg var veldig, da dro en opp en lapp ekstra, liksom, fra lommeboka. For du kunne følge progresjonen, altså hvor mye penger som ble samlet inn, hvor langt man var kommet i, nå hadde man snakket med arkitekt Fidjestøl, det har kommet noen tegninger, og de var jo skikkelig optimister, for de sa jo i de første møtene at de har en ambisjon, og det ble laget også et brev som ble lagt i postkassene rundt omkring. Ja, det husker jeg ikke akkurat. Jo, men jeg har kopi av det, så jeg vet akkurat hvordan det ser ut.
Og der står det liksom sånn litt lakonisk på slutten at ja, det mulig at vi blir oppfattet som optimister, men vi håper å få denne kirka ferdig i 74-75. Akkurat. Akkurat. Og så gikk det altså 10 år da. Ja. Med litt sånn tilbakeslag, med diskusjoner, med at kommunestyret helt sikkert rettmessig og fornuftig måtte satse på noen viktige fellesplattformer før de kunne bevilge så mye til kirka. Og det var også en aksjon fra en av borettslagene, en sånn beboerkomité, som hadde også tydeligvis en ganske sterk rolle der, som leverte ut en svær undersøkelse, en spørreundersøkelse. Ja vel, ja. Hvor formålet var åpenbart å få folk flest, som det heter, til å kunne svare på hva det viktigste for oss. Ja. Hva det vi vil. Ja. Og så ble det tilsvar fra blant annet kirkekomiteen der, for det var jo også en egen gruppe som var helt spesifikk mot kirkebygging på Fjell. Ja. Ikke sant? Som gikk aktivt ut for å motarbeide det. Ja, det husker jeg, så det ble litt sånn, det skapte litt dårlig stemning på en måte. Ja, og det er klart, da det forskjellige holdninger og forskjellige prioriteringer og sånt nå, men en kan forstå også at kommunestyret da valgte å i hvert fall å skyve på den saken, og da vil jeg tro, som du sa i stad, at her det også politiske fløyer. Ja, det var det. Du har noen som mer, kall det kirkevennlige enn andre. Ja. Og jeg hadde jo en samtale med Lise Kristoffersen, Ja. Arbeiderpartiet stortingsrepresentant gjennom mange, mange år, og som fortalte at ja, men de gikk faktisk rundt i kirkene for å se med egne øyne om det var sånn at det var stort problem at det var for lite plass i kirkene. Ja, riktig. Ja, og det har jo riktig. et veldig godt poeng, og det kom fram også i noen av dokumentene jeg har sett, at de har vært i skoger, og de har vært i Strømsø, og de har vært rundt omkring, og det Tangen, og det jo ikke noe problem med plassen. Nei. Så hvorfor trenger vi da en kirke til? Når Ja. det så, og det kan en jo spørre. Og jeg kan skjønne de, for de skal jo forvalte innbyggernes penger. Men så ble den bevegelsen altså på en måte sterkere og sterkere, og det ble jo gjennomført sånne friluftsgudstjenester på kirketomta, for tomta var jo lagt ut som en mulig kirketomt tidlig. Ja, den kom tidlig. Ja, så den var ikke formelt bestemt før det gikk noen år, men den var ganske tidlig etablert som et kirkested, sammen med Galterud skole. Og der var det gudstjenester. Husker du noe av det? Å ja, det var jo, holdt jeg på å si, søndagslivet vårt, det, ned på skolen og rigge til. Og der hadde vi søndagsskole. Og vi har på det at det ble søndagsskole der nede, og gudstjenester der nede. Og da har jeg lyst til å nevne Svein Helgerud. Han var pianist på de gudstjenestene i alle år, og han var en musikalsk mann, så musikk betydde så mye for han. Men han startet jo dette ungdomskoret da, og det tror jeg har vært til en velsignelse for... Mosaikk? Nei, ikke mosaikk. Hva heter det? Fjellgospel? Fjellgospel, ja. Ja, jeg beklager, jeg surrer, jeg blander med noe annet. Nei, men det var et ungdomskor som favnet mange, og Syntaks var så et navn på et sånt kor, husker jeg. Det kan godt hende, men det første var Fjellgospel. Og der fostret de frem en prest. Det ikke verst. Bustadmo? Ja, riktig. Ja, han kom ikke fra noe hjem som akkurat som var et kristent hjem. Nei, han skal nok ta en prat med også. Ja, det tror jeg. Han har skrevet en veldig morsom tekst til 30-årsboka. Ja vel, ja. Der han forteller at de gutta gikk inn på kirkebygget når det var begynt, og fant jo en vinsj der, så de drev og heisa hverandre opp og ned, opp til taket. Ja, men det var som et ekstra hjem, kirken. Nå hopper jeg veldig, tankene spretter, vet du. Ja, nei, men altså det åpenbart at da det stedet kom, da kirka kom der, så var det veldig, veldig mye aktivitet. Men jeg er også opptatt av den prosessen fram, altså du snakker nå om Fjell skole, og den tilgjengeligheten som ble gitt der. Jeg har også lest et veldig morsomt dokument der rektor
blir spurt om man kan stille de lokalene til rådighet, og så han litt usikker på om man kan det, fordi at han vet jo ikke om alle disse ungene oppfører seg ordentlig, og hvem skal ha ansvar for hvis det blir skader og sånt. Og man kan jo ikke pålegge vaktmesteren tjeneste på søndag, altså sånn helt praktiske ting. Ja. Men så ble det tydeligvis da, som du sier, det ble faktisk sånn, at der var gudstjeneste fast gjennom mange år. Ja, og der møtte vi aldri noen motvilje, det var bare velvillighet. Gaupås, kan det stemme? At det var et navn på... Ja. Det var vel en prest. Det var kanskje det var prest, det er riktig. Ok, jeg skal surre, jeg har ikke notatene foran meg her. Men det var for rektor der var også en mann som var velvillig innstilt til kirken. Og så hadde vi jo Eva Helgerud, som jobbet på kontoret der nede, og jeg tror nok hun kunne dra i noen tråder for å få til at, men så gjør vi sånn og sånn. Ja, nettopp. Akkurat, men det som jeg ymta litt fram om, det var jo at man også begynte å knytte seg til stedet, til den tomta hvor kirka skulle bygges. Altså i august i mange år. Og dette er jo liksom et slags lite frampek, fordi innvielsen av kirka, den skjedde jo den 26. august i 1984. Men hvert år i august gjennom mange år, så var det en friluftsgudstjeneste på kirketomta. Ja, og det tenker jeg tilbake på med stor glede. Vi var velsignet med godt vær nesten alle søndager, og det var jo helt nødvendig. Og der var det kaker, og der var det en skikkelig gudstjeneste som var gjennomført med anlegg, sånn at alle fikk høre. Og det var jo så fint å være der med den utsikten som er derfra. Og vi så for oss at tenk å gå hit når vi har et gudshus her. Det så vi veldig frem til. Så det ble jo bygd opp en forventning og en tilhørighet og en veldig sterk eierskap fra mange. Ja, det gjorde faktisk det, og der kom det enda flere av de som bodde på fjell. For det var jo litt artig det med utegudstjeneste. Og brus og kaker og litt forskjellig. Ja. Og etter hvert så tror jeg det var en liten gruppe med barn eller ungdommer som sang også på de gudstjenestene. Det er jeg ikke helt sikker på. Nei, men det var for et folkelig engasjement, og det skjedde nå at det ble en tradisjon det også. Ja, og da hadde de rigget med talerstol og stoler, og nei, det var veldig fint. Men det var mye rigging. Ja, det er klart. Og altså jeg har jo vært såpass mye engasjert i kulturarbeid og vet at om du skal ha det inne også, så er det mye jobbing med lyd og lys og det som skal til, men når du er ute, da, så er det en ekstra utfordring. Det er noe annet, ja. Og august var jo ofte varmt, så vi kunne sitte og kose oss i naturen. Ja. Ok, men også vet vi jo da at arbeidet i den kirkekomiteen, den gikk jo jevnt og trutt, og der sto folk i det gjennom svært mange år. Ja, det gjorde det. Olav Harket som var ansvarlig for byggekomiteen. Jeg har jo sett på disse dokumentene hvor tidlig de var ute og fikk Elisabeth Fidjestøl til å tegne nesten sånn litt uforpliktende. Hun hadde jo laget flere sånne kirkebygg, og det var snakk om en ganske stor bevegelse egentlig av det å lage kirkebygg som ikke var disse klassiske kirkene, som kanskje ikke er så praktiske for annet enn selve gudstjenesten, men noen som kunne brukes bredere til flere formål, til ungdomsaktivitet, barnearbeid, altså generelt et slags samfunnshus på en måte. Ja. Ikke sant? Og jeg tror at det var med på å gjøre det spiselig for kommunepolitikerne, at den fikk slik utforming. Og jeg synes jo selv at dette med stavnen på en båt og så korset er en veldig fin markering av kirken der oppe. Og det er også et interessant punkt som vi kanskje ikke skal komme så mye inn på, men at selve arkitekturen der også måtte jo tilpasse stedet. Ja. Så Fidjestøl laget jo noen skisser ut ifra en bestilling uten å ha vært på tomta. Men når hun da kom til tomta, så hun jo med en gang at her måtte det endres noe, ikke sant, for å få det til å spille med terrenget. Ja, for den ligger
godt inn i terrenget der den ligger. Ja, og det du sier, altså med den fornemmelsen av at du har den der trekanten, altså utformingen i det ytre, som kan minne om det som også er en sånn klassisk kirkelig ting, ikke sant? At det henger et lite skip inne i mange kirker, og midtgangen i kirka er ofte kalt skipet, med ikke sant, den her metaforen at vi er på reise, ikke sant? Men at her er selve kirkehuset blir skipet, med staven, og den diagonalen, som også er ganske spesiell, at du kommer inn i kirkerommet, og så er det en diagonal, alteret står i en krok, eller i et hjørne. Hele det der er ganske spesielt, og veldig virkningsfullt, da. Fint. Så hun var jo engasjert, og var kjent for flere sånne bygg, og var nok sentral også i utforming her, og interiørkomiteen, som du nevnte, med Åse Harket, kona til Olav Harket, som jeg også skal snakke med. Men at det da ble faktisk kirke, og det ble en kirke som ble bygd i en feiende fart. Altså jeg har ikke sett maken. Det tok jo ganske mange år, ikke sant, før en kunne få realisert det, men når man først satte i gang, så var det altså start i 1983, og det skjedde på høsten. Det mener jeg bestemt, at det var så på sommeren på høsten. Og så gikk det 1 år, og så sto huset ferdig. Og det er ganske fantastisk. Men tror du det var jo så gode grunnforhold der? De bygde jo på fjell. Bygde på fjell, ja. Så det var vel med å gjøre det enklere? Og så er det noen som har sagt, og dette er sikkert riktig, at det var også gunstig i forhold til de økonomiske vilkårene på den tida, at det var gunstig pris på materialer, og på arbeid, slik at de kunne sette fort i gang. Det var liksom ikke noe ventetid på entreprenør og på arbeidsfolk og så videre. Så det var liksom full fart, og gjort enkelt. Det var også et poeng, ikke sant? At arkitekturen, at kirka var tenkt enkelt. Hverdagslig er kanskje feil ord, men på en måte holdt i en sånn, en nøktern stil, da. Ja, nøktern tror jeg er veldig et riktig ord. Jeg tror det. Og det var jo noen ting som vi gjerne skulle ønske hadde vært der, men som vi på en måte fort ble enige om at det kan vente. Dette med orgel og musikk og så videre. Men nå ser jeg jo at det kom til et godt orgel inn i kirkerommet. Det har det gjort, og det var jo et elektronisk instrument som sto der helt frem til langt ut på 2009 kanskje, at det ble satt inn et nytt orgel der. Ja. Husker du noe konkret ifra innvielsen, altså i 84? Det var en strålende augustdag, og kirken var åpen, og folk strømmet til i bunader, og jeg ble rørt når jeg tenker på det. Og det var jo fordi at det var så mange som hadde det sterke eierforholdet. De hadde holdt på så lenge for å få det til, og endelig så ble det den festdagen. Det ble det virkelig. Og jeg husker jo ikke hvem som var prest, eller hva som skjedde. Nei, det har vi full styring på, så det bør ikke ta opp nå. Men jeg bare husker stemningen, og gleden blant oss. For da var det stappfullt? Ja, det var så fullt at det var ikke plass til noen flere, rett og slett. Og jeg vet ikke hvor mange mennesker den kirken rommer, men det er ganske mange. Det er ganske mange, det spørs jo på hvordan stoler er satt opp, men 300, 350, 400, altså det ligger i det området der hvis man åpner opp alle disse, for det er jo ikke sant, skyvedører ut i menighetssalen, det er inn i peisestua, ut til gangen, til og med der var det jo fullt. Så både alle gangene. Nei, det var en festdag. Det var en festdag. Og så klart så måtte det jo kirkekaffe til. Og det kunne ikke være spøk når det var så mye folk. Nei, vi kom vel med hver vår kake, eller med hver vårt. Og jeg tror nok kanskje at det måtte være en stor kake også som var bestilt. Jeg tror nok det. Selv den gangen. Og så kom det jo gaver til kirken. Den skulle jo innredes med forskjellige ting. Så det var fint å se hvordan givergleden var der også. Når jeg var der nå, så jeg at
vevnad som svigermoren min har vevd. Hang på veggen fortsatt. Det var veldig hyggelig. Ja. Nei, det stor og jeg har fundert litt på det der, rett og slett, om alt det engasjementet, alle de enkeltpersonene som har lagt så mye omsorg og omtanke og arbeid og kjærlighet i det huset, at det på en eller annen mystisk måte har liksom satt seg i veggene litt. For det et sted som veldig åpent, ikke bare arkitektonisk, ikke sant, med mangel på, det ingen terskler og sånt, det veldig åpent, og det jo bygd sånn at det skal være tilgjengelig for folk med utviklings- og handicap og sånt. Og det har alltid vært en utadvendt, vennlig tone av de menneskene som har jobbet der, og som går der. Og jeg gleder meg veldig over å merke at den sitter i veggene fortsatt. Den gjør det, altså. Og det synes jeg har vært merkbart for oss også, som har kommet til nå i de senere år. At det har vært en sånn grunntone av utadvendthet, kan man si det? At man ikke innadvendt og med ryggen først, liksom, men at man genuint opptatt og interessert i å ta inn nabolag, omgivelser og sånt. Så det jo veldig fint, og som sagt med en stor søndagsskoleaktivitet, med etter hvert, ikke sant, Klubb 90, med kor, alt det der. Men altså, så ubehagelig som den så må vi også snakke om det som da skjedde ganske tett etter at kirka var bygd. Altså når den entusiasmen og alt dette her hadde lykkes, og huset sto der, så var det jo en ganske lang periode hvor det var ganske tungt. Og hvor det ble ganske sterke motsetninger. Ikke sant? Som gjorde at kirka også har fått, eller fikk en slags, skal vi si, en skabank på en måte, eller det ble i flere år med motvind, for å si det sånn. Hva husker du om det? Hva kan du si om det, synes du? Du vet, som kristen gjennom mange år, så tenker jeg at splitt og hersk, det Satans våpen. Og det var leit å merke at han klarte å splitte og herske så mye i kirken vår. Og vi var nok kanskje ikke forberedt på det, sånn at vi kunne bedt det bort. For det tror jeg vi kunne gjort. Men samtidig så var det en menneskelig løsning som også måtte til. Og det var stor sorg, i hvert fall hos meg og hos mange, når vi oppdaget at de som jobbet i kirken, de hadde det ikke så bra. Og jeg vet jo at de gjorde så mange gode ting. Jeg hadde jo en gutt som gikk på ungdomsskolen, og det å komme ned i kirken i Storefri og bli tatt imot av Tormod, det var så flott. Og jeg tror det var med å bevare de, liksom, at de hadde et godt inntrykk, kirken et godt sted. Og det var det sånn for mange av oss. Ove var jo menighetsrådsformann, og han var en bankmann. Det betyr at han var ganske nøye. Og han hadde skrevet ned ganske mange ting som han i sitt sinn reagerte på. Og det tror jeg var med på å løse opp i den knuten som bare var der. Til slutt. Og det gikk på avvik når det gjaldt ting i drift av menigheten, eller hva? Akkurat det, jeg kjenner ikke detaljene. Nei. Men når du sier at han var nøye, at han noterte seg ting, at han registrerte ting som han reagerte på? Ja, kanskje uttalelser i forhold til personalet, de andre i personalet. Dette tanker jeg har gjort meg, som jeg ikke vet. For Ove var nok veldig nøye på at det skulle være trivsel. Og det som skurret på trivselen, det tror jeg han hadde notert. Og det kan godt hende det var andre ting, men det hadde jeg ikke innsyn i. Nei. Men du sier han var bankmann, og han var altså sin fars sønn. Han var det. Så han hadde også dette ledergenet, kanskje, og et ønske om å
å bidra i menigheten da. Og det er jo ofte sånn, jeg ser jo det også, at det å gå inn i menighetsråd, det føles på en måte som en slags dugnadsinnsats, at man tar sin turn, og at man er med der og holder ting ved like, og bygger og positivt støtter opp om ting. Og Ove var også en sånn person da. Ja, absolutt, absolutt. Det var, han døde dessverre i 2005, men det var så mange gode ord som møtte oss på den minnestunden, så vi var veldig glad for det. Men altså, du har jo, i og med at du har vært med helt fra begynnelsen, ikke sant, i disse kirkeringene, og opplevd de sterke positive tingene med samholdet, med kirka som en sentral, når den kom, sentral plass hvor en søkte fellesskap og styrke, og ikke sant, næring for tro og så videre, som kirka skal være. Og en utrustning også til, og motivasjon for å gå ut og gjøre ting rundt i samfunnet, ikke sant? Det er jo hele den pakka der som vi tenker kirka skal være. Og når kirka da blir et sted som du får vondt i magen av å gå til, fordi at det er liksom dårlig stemning, som veldig mange tror jeg har opplevd i disse årene da, skal vi si utover 90-tallet. Jeg må si jeg reagerte veldig sterkt. Jeg møtte den personen som var formann da, i menighetsrådet. Og han hilste og smilte og var fornøyd og sa, vi har det så bra. Oi, tenkte jeg, kan du si det? Kan du si det? Men da var det antagelig en krets som syntes de hadde det greit. Og så merket de ikke at vi andre bare ble litt borte. Så det var på en måte to grupperinger som jeg opplevde det. Jeg opplevde det. Og så kan det være så mange grunner til at det ble sånn. Jeg har noen ganger tenkt at det var jo ikke så vanlig at kvinner kom inn i styre og stell. At det kunne være en faktor hos en person som synes at det var vanskelig. Men det er mine tanker. Men Eileen var en dyktig menighetsrådsformann, men hun var tydelig på hva hun ville og mente. Og det skal man være. Når du nå ser tilbake, dette er jo også etter hvert ganske mange år siden, men du har hatt tilknytning og på en måte hatt ditt forhold til den kirka også etterpå. Vil du si noe mer om det, den prosessen? Altså, var det snakk om å ha en avstand og så komme tilbake igjen, eller har det blitt varig oppbrudd? Nei, det trang det ikke å bli for mitt vedkommende, fordi jeg synes det var godt å gå til Freidfjell kirke, men jeg er vel kanskje litt for mye ja-menneske. Og jeg har også hjertet mitt i den gangen Indremisjonen og Nordmisjonen. Og da måtte jeg rett og slett ta et valg. Fordi jeg kunne ikke være aktiv 2 steder. Så da tok jeg et valg, og jeg var jo veldig involvert i byggingen av Indremisjonshuset også i den perioden. Vi også feirer 40-årsjubileum i disse... Nordmisjonshuset, nede på Bragnes. Ja, det het Indremisjonshuset da, det står der enda. Men nå er det offisielt til Nordmisjon. Nordmisjon, det er jo bare det er jo det samme egentlig. Så det er grunnen. Det med splittelsen den gangen har ingenting med det å gjøre. Nei. Men det var vel sånn for mange andre også, som du har nevnt noen navn, da, men som var aktive i oppbygging av kirka og sånt, men som fant det nødvendig for sin egen del, eller opplevde det som nødvendig å søke andre steder, fordi det ble for vanskelig. Og det startet jo med en som var veldig kompetent musikalsk, som ville kunne ha et ord, et viktig ord inn i den, hva skal vi anskaffe? Og da tror jeg det var det som gjorde at det ble så vanskelig å ikke bli hørt. At
det var bedre da å fjerne seg. Ja, for han ville ha et bestemt instrument, eller hva var det? Han ville i hvert fall være med og ha det kan godt hende, jeg kjenner ikke til det, men på grunn av sin musikalske kompetanse i forhold til den som da satte foten ned og sa, nå gjør vi sånn, så føltes det tungt, tror jeg. Ja. Men du har jo, du sier jo nå ikke sant, at du har engasjert deg mye i Indremisjonshuset og oppbygginga der, som også har 40-årsjubileum nå, og har sett dette på litt fra utsida. Hva tenker du om det som skjer nå, liksom, om kirka sånn som den er nå? For jeg har jo tenkt i mitt stille sinne at men disse politikerne har jo fått det som de vil, det er jo blitt et samfunnshus. Altså det er jo et hus som samler veldig mye forskjellig, i tillegg til at det er en kristen menighet, ikke sant? Som hovedsak, Det er vanskelig å ikke være ærlig, men for meg så var det nok så viktig at jeg gikk til noe som på en måte ga meg mat for gudslivet mitt. Og så tror jeg det spiller inn at jeg har vokst opp slik, at jeg har vært vant til den bedehuskulturen. Og det tror jeg gjør at jeg kanskje kjenner meg mer hjemme der. Ja, nettopp. Derfor tror jeg det er viktig at barn får et oppvekstmiljø, for det får til å følge de mer eller mindre. Og det at den kirken slik vi har det i Norge nå, er en åpen kirke, det synes jeg er veldig bra. For det trenger ikke være veldig mange drypp hvis de bare er der, og er formidlet av mennesker som elsker Jesus. Så trenger ikke det å være en stor del. Men jeg tror det er viktig at den har det fokuset. At ikke det blir det kulturelle som overskygger alt. For det er en kirke. Men for å nå mennesker, fantastisk. Så det du sier, og det er nødvendig at vi er ærlige om dette, du tenker at den retningen, for det ble jo gjort et valg etter at på en måte skal vi si at kirka ble tømt, ikke tømt, men det var en sånn helt ny fase hvor det var ubehag, og det ble knyttet negative følelser til det. At man da etablerte en virksomhet som også kunne åpne opp for andre som ikke var så involvert i disse, skal vi si, spenningene, og med etablering av kulturkirkebegrep og så videre. At det også er et uttrykk for en slags kursendring, som du ser det, i forhold til det som var oppbygginga her. Og at der ligger det også om ikke en kritikk, så ligger det i hvert fall en følelse av at dette er en litt annen kirke enn det som du var med på å bygge opp. Det er jo både og. Det er jo både og. Men jeg tenker at hvis folk blir vant til å gå til et sted, så kan det også være fint å gå på gudstjeneste der. Fordi at vi har vel en lengsel etter noe som bare er der. Og hvis man opplever gode mennesker, godt klima, så vil man kanskje på sikt søke også dit for å få noe mer. Så jeg tenker veldig bra. Jeg er ikke noe kritisk til det i det hele tatt, og det har jeg ikke noen grunn til å være heller. Nei, men altså jeg spør fordi at dette er jo ting jeg kjenner igjen fra min egen barndom. Forholdet mellom bedehuskulturen, bedehusvirksomheten, det som skjer på bedehuset med omreisende emissærer om en type forkynnelse som er mer direkte, omvendelsesforkynnelse om du vil, og alt det som bedehuskulturen med de store kaffekjellene og påsmurt og fester og, som kanskje også da for en del, i hvert fall, som går i bedehusene, vil også formulere kanskje litt skarpere enn det du gjør, en kritikk mot det som før het statskirka, som litt mer formelt, liturgien som kanskje føles litt fremmed, alt det der som
som litt mer sånn skaper litt mer avstand, og kanskje også en større grad av spredning i teologi. At man har litt andre tanker om gudsbilder, om hva dette handler om. Et litt annet språk, litt andre... og så kan man si at hvis man sånn som jeg vel måtte si at bestefar og bestemor og til dels andre i familien kunne ytre seg ganske kritisk overfor kirka. Nettopp av den grunn. Altså at det blir en slags kulturell ferniss mer enn brennende Jesus-tro. Ikke sant? Så det ligger en slags dynamikk der, men som jeg vil si da faktisk en berikelse. Fordi at du, som du sier, du åpner opp kirka for folk som da vil være veldig fremmede for den veldig direkte, skal vi si, ikke aggressiv, det feil ord, men veldig direkte forkynnelse, appellering, ikke sant? Altså jeg tenker det interessant også at dette har et slags innsteg i vår kirkes historie da, i Fjell kirkes historie. Det har jo på en måte det. En kan jo sørge litt over den utviklingen som i samfunnet nå. Ikke med kritikk, men med at kristendommen noe å satse på, tanken mange norske borgere har i dag. Og så tenker jeg, hvorfor har de fått det? Har vi ikke vært på post? Har vi slappet av og tenkt at dette går bra? Men det å kjenne at man har en stor trygghet i det gudsforholdet, det veldig godt. Jeg skulle unne mange kunne oppleve det. Rett og slett fordi det bærer en gjennom glede, det bærer gjennom sorg. Og det må være mer enn mine tanker. Det mer. Og hva det nei, det et under. Ja. Det et under. Og jeg ser ikke noe løsning på hvordan ting skal bli, men at det kan komme frem at dette et personlig gudsforhold som holder. Det tror jeg viktig å forkynne. Jeg synes at vi skal kanskje runde av der. Det som fint å høre du snakker, Bjørg, det jo den lange historien du har, altså den kjærligheten du har til kirkebygginga, til prosessen rundt, til samlingene, til fellesskapet der, og så at du nå så mange år etter også sitter med gode minner om dette, og også kanskje har sans for at kirka også har flere sider på en måte. At ikke det bare en type, en teologi liksom, men at her det mange veier, og at det mange arbeidsmåter, og at denne kirka på Fjell da, har en misjon i det å være tilgjengelig for et stort spekter av folk som kanskje ikke har så mye bakgrunn i kristen tro, men som kan nærme seg dette. Jeg tenker det ofte som et slags gravitasjonsfelt. Hvis du tenker at dette et sted hvor det finnes godhet, det finnes kjærlighet og omsorg, hvor Gud, som man sier at her Guds sted, her himmelens port, ikke sant? At det ligger noe i det som handler om forkynnelsen, som handler om liturgien, om fellesskapet, følelsen av omsorg, og at dette slår inn på forskjellig vis i menneskers liv. Og at den dermed kan oppleve et personlig forhold til Gud, til kirkas forkynnelse, uten at man går inn i en bestemt form. Ikke sant? Det et eller annet der som tiltaler meg veldig, og som jeg også møter i samtalen med mennesker som ikke har noe kristen tro, eller som har annen religiøs tro også. Altså at vi i et kraftfelt, og vi et område hvor når vi nærmer oss det sentrale, det mangler litt ord også.
ikke sant? Og står i fare for at vi skremmer hverandre vekk med for bastante ting. Jeg vet ikke om du følger med på det. Men, Jo, jeg tror at det farlig. For jeg selv kan reagere på hvis noen veldig bastante. Men jeg tror at for meg selv og for andre, at det å bli møtt med kjærlighet og bli sett, bli inkludert, det noe alle mennesker i Norge trenger i dag. Men at på toppen så sitter det en allmektig makt som heter Gud og Jesus og den hellige ånd. Og vi har jo korset på kirka vår. Og vi det fordi at vi en kristen menighet. Så det tror jeg ingen skal være i tvil om, og at vi motiveres av det. At tjenesten vår handler om dette veldig dype, grunnleggende, at vi skapt av Gud, at vi skapt en tjeneste, vi av en grunn. Og at vi også det står jo ganske radikalt, ikke sant, at det på frukten treet skal kjennes, og at denne frukten også kan, det mange slags god frukt, og det mange forskjellige uttrykk for type tjeneste og sånn, så vi feirer jo 40-årsjubileet nå med takknemlighet, og så kanskje med en, altså, frykt og beven et gammelt uttrykk, men at vi må jo hele tiden fokusere på hvorfor. Hvorfor driver vi med dette? Vi kunne gjort noe annet. Ikke sant? Det kunne lett blitt et samfunnshus, hvis ikke det var noen som holdt fast. Jeg selv synes at å gå til gudstjeneste, så liturgien et innhold som gir meg alt det jeg nesten trenger. For det holder en innen noen rammer som viktige. Ja, og det noe det som, altså vi kunne snakke mye om det, men at liturgien jo, på fint så kalles jo det kultisk språk, eller altså det en slags form, ikke sant? Det noe som vi har lært oss, som har et innhold som må læres og forstås, eller som du blir vant til. Jeg vet ikke om du liker kaffe, men kaffe jo noe det samme. Du kan ikke bare, du begynner ikke å drikke kaffe som melk, ikke sant, som liten. Nei. Du må faktisk vende deg til det på en eller annen måte, for å både, det et godt bilde. Og liturgien, men liturgien ikke det hele, ikke sant? På samme måte som bønn heller ikke det hele. Nei. Og det å gjøre gode ting ikke det hele. Nei. Så jeg tenker at det vi skal ha respekt for også, med våre forskjellige arbeidsområder, og de forskjellige kirkesamfunn, og de forskjellige på en måte fokusområdene, at ikke vi skal stille oss på en høy hest og si at dette måten å gjøre det på, og de andre på en eller annen måte på litt feil sted. Ikke sant? Denne respekten, og det tror jeg kanskje også noe av det som har tiltalt meg da, eller som oppleves som så interessant med Fjell kirke, at det finnes altså en åpenhet der, det finnes et initiativ som i prinsippet utadvendt, som jeg prøver å si, mer enn innadvendt. At man opptatt av å se andre, og akseptere andre kanskje, gå langt i å lytte mer enn å preke. Ikke sant? Og at det ligger også jeg tenker på en veldig dyp impuls i det som handler om nettopp kristen tro og hvis en skal sitere Jesus på det, ikke sant? At det det neste i forhold til den neste saken står, spørsmålet står ofte, ikke sant? Vi skal elske Gud, men vi skal også elske vår neste som oss selv, og hele den, og det betyr at da har vi et veldig stort felt av aktivitet, av innsats, av arbeid, som vi prøver å få utforme eller utvikle slik som tidene forskjellige, og som forskjellige mennesker gjør på forskjellig vis også. Ja. Nei, det jeg tror det mye viktigere å velsigne enn å kritisere. Ja. Det tror jeg på. Bjørg, du nevnte juletrefestene som en spesiell hendelse eller viktig sak. Ja, da var det jo pynta juletre nede i underetasjen, og det var så mange mennesker, barn,
familier som kom, at det var nesten vanskelig å få til alle ringene rundt juletreet. Og det var poser til barna, en riktig sånn god gammeldags stemning. Ja. Så det, og det var jo fordi søndagsskolen drev veldig godt. Det var flere grupper på søndagsskolen. Jeg var selv med som lærer i mange år der nede. Det var, barna kom, og vi fikk god kontakt. Ja. Det var fint. Det sies jo at søndagsskolen på Fjell var den største i byen, altså den som var der flest barn. Ja, det stemmer det. Men det tok en vending, altså fordi, og vi har etterpå snakket om demografien, altså at folk flyttet til Konnerud, ikke sant? Det var hovedgrunnen, tror jeg. Og var det et veldig tydelig skifte, liksom, at det skjedde plutselig, eller hvordan oppfattes dette? Når det ble lagt ut tomter på Konnerud, og folk fikk anledning til å bygge seg hus, så flyttet mange av de familiene som hadde vært bærende og sendt barna til søndagsskole. Til Konnerud, og så ble det jo et skifte, for da kom det andre innbyggere på Fjell, som også hadde andre religioner. Tyrkerne var vel de første, kanskje, som kom jeg tror det. Med tilgjengelige, relativt rimelige boliger, ikke sant? I nok så moderne. Ja. Og da hadde kommunen plutselig boliger å tilby der. De måtte jo det. Ja. Så det var den første endringen som virkelig gjorde en stor forskjell. Ja. Det var det. Ja. Et annet spørsmål jeg tenkte å stille deg, Bjørg, var jo det her med, altså når du tenker tilbake, personer, altså det var jo disse kirkeringene, var lederne for kirkeringene liksom, og på en måte markante folk sånn i ledelsen og oppbygginga til kirka, eller når du tenker tilbake, altså jeg har jo to navn da, som jeg er mest kjent med, det er Åse Harket og Bodil Johansen. De to liksom har vi oppfattet som kirkemødrene på en måte, sammen med, så klart med Britt Wahl, de tre kanskje som jeg kjenner da, for jeg kommer jo ganske sent inn i bildet her. Men som kirkemødre så tror jeg de to navnene du nevnte først, Åse og Bodil, skal stå som de som tok ansvaret både for kirkebygget, inventaret, hadde sans for det, og Åse var jo den perfekte person til å se hva som kunne bli bra. Og hun trivdes med det. Ja. Og så fortalte hun jo nå at det skal komme 2 brudestoler til når tid er det de kommer til, vet du noe om det? Er det hemmelig? Neida, de kommer før jubileet. De kommer før jubileet, ja. Ja, så vi har de på plass i august. Ja, akkurat. Og sånne ting, det lager stadig noe som en ser kan være fint. Det lager jo et miljø. Ja. Og kirketekstil nå, ikke sant? Antipendier og messakler. Og dette er jo ting som har blitt utviklet nå gjennom frem til faktisk det siste. Gjennom mange år. Jeg husker ikke om vi hadde kanskje en messehagel til åpningen. Men i hvert fall så kom de da i tur og orden. Så det var veldig fint. Du har notert i boka di, hørte jeg også at Ove, din mann, fungerer som en slags lynavleder. Kan ikke du utvikle det? Hva tenker du på da? Jeg tenker på de ansatte hadde stor tiltro til Ove. Så han han samtalte med de og hørte på de. Så han visste mer enn de fleste om hva som såret de. Og det tror jeg var ganske viktig for de å ha et sånt sted å komme med. Mest dagligdagse ting. Og han blåste ikke av, det går nok over. Men han gikk litt inn i det. Så jeg tror egentlig at de årene forløp ganske rolig. Ja.
det gjorde faktisk det. Det ble ikke de store konfrontasjonene. Men det er ikke lett å være den personen som har den personligheten heller. Man kan ikke hoppe ut av sitt gode skinn, så det lager jo ringvirkninger. Ja, da tror jeg på bønn. Bjørg Nore, takk for samtalen. Takk for at du slapp meg inn. Du er på vei sørover igjen, du? Ja, da jeg reiser i morgen igjen. Ja. Så får vi se neste gang vi møtes. Det var veldig hyggelig å mimre og prate tilbake litt. Du har nå hørt en episode av podcastserien som ble gitt ut i forbindelse med Fjell kirkes 40-årsjubileum i løpet av året 2024. Det er Ivar Flaten som leder samtalen og ansvarlig for podcasten, og den gis ut av Austafjell menighet. Du kan lese mer om podcasten og jubileet og det som skjer i Fjell kirke på nettsida fjellkirke.no.